Vi i Gamlebyen, og vi skal inn i galleri 1845 for å snakke med en del mennesker som driver det galleriet og kunst, og se på fin kunst. Det heter galleri 1845. Så flott! Ja. Og hvorfor det? Jo, fordi det bygget vi står i, det ble bygget i 1845. Oi. Og da fant vi ut at det var jo en grei måte å lage et navn, da, med at det er årstallet. På galleriet, eller på bygget. Det er jo et gammelt bygg. Ja, for det var jo det beste navnet. Dere hadde andre alternativer, men de fungerte ikke helt. Men nei. Det her var så tatt. Ja, jeg synes det klinger litt, og folk lurer, sånn som du, på hva er det? Hvorfor heter det det? Ikke sant? Da har vi muligheten til å fortelle litt om bygget her, for det har jo en lang historie da, fra 1845. Det har jo vært... Det heter jo den gamle spisesal, egentlig. Oh, ja. Og det har vært, ja, det har vært, når militæret har vært her, så har det jo vært arrest, og det har vært spisesal, og det har vært smie, og det har vært mange ting opp gjennom årene. Ja. Så det er masse historie i veggene her. Og på det så bygger man kunst. Ja. Og hvordan kom dere på det at dere skulle ha her? Det var vel tilfeldigheter. Vi var ute etter et sted hvor vi har lyst til å samle mennesker som har lyst til å male og drive med kunst. Og rett og slett så kom vi over dette bygget her, ja, mens Fredrikstad kommune leide det. Vi fant ut at dette var et fantastisk bygg. Og hadde rett og slett litt flaks. For når Forsvarsbygg og Fredrikstad kommune fant ut at Fredrikstad kommune ikke ville leie det lenger, så fikk vi... Vi var først på ballen, for å si det sånn. Og det passer jo best til galleridrift. Og dere er jo genuine kunstnere. Hva driver dere med egentlig av kunst her? Jeg driver på tegner. Jeg tegner med tusj og bruker veldig mye av glasset til Siri i tegningene mine. Alt er originalt av det jeg tegner. Det tar lang tid, for det er veldig mye pirk. Det er vel den eneste gangen jeg tålmodig, det er når jeg tegner. Ellers er jeg litt utålmodig. Du er litt Duracell-kanin. Ja, litt Duracell-kanin ellers. Ja, men det er flott å være også. Ja, man trenger det innimellom. Mange forskjellige typer. Ja, man gjør det. Ja. Og det som er så gøy er jo nettopp den muligheten man får når man er mange kunstnere sammen. Så finner man måter å jobbe sammen på. For hadde ikke jeg truffet Siri, så hadde jeg antageligvis aldri begynt å bruke glass i tegningene mine. Mm. Så det der å samspille oss kunstnere imellom er veldig, veldig gøy da. Mm. For det er mange som er her. Det er forskjellige som har galleri som eller atelier her. Åtte stykker maler. Helt forskjellige uttrykk på alle sammen. Det har vi jo passet på, at ikke det skal være to like. Ja. For nå, når det kommer kunder og mennesker inn her, så vil vi jo gjerne ha det være sånn at det er åtte forskjellige uttrykk. Mm. I tillegg til alt det andre vi har her. Sånn. Så det er spennende. Mm. Maler vi likt, så er det ikke noe spennende lenger. Nei. Så det har vi har plukket, det har vært veldig stor respons for å lov å være her. Ja, akkurat. For det er jo veldig unikt, det er jo ikke noen steder som kan sammenlignes med dette her. Det er jo det største galleriet nå da i hele Sarpsborg-Fredrikstad. Det er jo bra, du verden. Det er jo ikke noe, og det konseptet med at vi da har vår egen art eller plass, atelierplass, så er det også veldig unikt da. Det er ikke mange steder som har dette her. Og tillegg at vi leier ut vegger og sånn, så det er mange som er inn her. Ja, og du stiller jo ut, og du stiller ut fantastisk flotte uttrykk, og du har mye litt sånn japansk, litt sånn kalligrafisk, eller du er jo bilder da, men så bruker du glass i bildet. Ja, jeg bruker det. Det som jeg gjør er at jeg liker jo, det er jo mønsterne som er så spennende da, så når jeg tegner så tegner jeg alltid først, skisserer jeg opp alltid figurerna då som jag ska tegna med blyant och så är ju tanken då att få fram hela tegningen när jag har lagt mönstren och då ska ju allt med blyant bort. Ja. Så då det växer liksom fram då. Mm. Och det med då att putta glas in emellan då så blir syns jag det blir väldigt spännande uttryck då och väldigt annorlunda. Och du har ju men är du musikalsk eller? Jag spelar väldigt mycket. Du spelar väldigt mycket för där ligger liksom den en nerve också som du uttrycker genom konsten. Ja. Så det är bra. Jag är väldigt glad i musik och det genspeglar sig nog väldigt mycket på tegningen min. Ja. Så jeg har veldig mye, jeg er veldig glad i ballett. Jeg danser ikke ballett selv, men jeg er veldig fascinert av det. Ja. Så jeg har også veldig mye rundt det i tegningene mine. Og det med musikk. Ja.
Og du uttrykker det på en annen måte. Ja, jeg maler sånn halvfigurativt, halvabstrakt. Jeg er jo av utdannelse innen bygg. Så jeg er jo, jeg sitter til daglig og holder på med svære bygg. Svære, enorme bygg rundt i Norge. Det er Tech 17 som gjelder, har jeg forstått. Ja, ja, minst. Så der, det gjenspeiler seg jo veldig mye i malinga mi, da. At det mye, mye bygg, mye skog. Jeg har gått fryktelig mye turer i skog med hund, så det syns også. Men vi, det er jo vel kanskje en til her som maler litt grann byer og sånn, men vi er veldig forskjellige likevel. Det er det, det er det som er så fantastisk. Maler gjerne litt store malerier. Det kan ikke bli stort nok. Nei. Nei. Nei, ikke for meg heller. Så, så det er veldig fint å ha et sånt sted å være i stedet for alle de lerretene hjemme. Ja, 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 ikke minst. Du slipper å søle til stua hjemme. Det er ikke noe moro lenger. Og nå skal det være, nå er det jo masse kunstnere her, og de som vil kan komme hit. Men det er regler for det. Så da blir det sånn maks det og det. Vi er jo åpent hver eneste helg. Og alle høytider. Påske, jul, når det er litt spesielt, så har vi opp her. Og vi har jo system med vakter, så i og med at vi er 10 stykker, så deler vi på vaktene, sånn at vi tar, det er 2 stykker på vakt hver dag vi er åpne. Men i disse tider så er det jo veldig spesielt med korona, da. Så nå flyr vi rundt med håndsprit, og vi vasker håndtak. Og avstand på 1 meter og alt. Avstand på gulv. Og men dere er jo gifte, så da blir jo litt annerledes. Da har vi lov til å stå der. Ja da, nei, vi skal passe på det, så vi slipper inn grupper på maks 5 her. Så vi skal være forsiktige med hva vi gjør sånn. Da sier vi til alle som ser at de må komme og se og få noe annet enn alt det negative som skjer i samfunnet. Få litt glede og kunst og kreativitet masse inn i tilværelsen. Masse nydelig å se på her. Og de som er veldig skeptiske og er litt redd for å treffe andre, så går det an å ringe oss og ta kontakt og booke egen tid. Så stenger vi galleriet, så får de alenetid her inne. De som er trygge på hverandre. Ja, det her er det spennende glassdesign som vi ser. Ja, det er litt spennende å kunne vise frem det jeg laver. Så det her er glassfusing som jeg har holdt på med nå i 4-5 år. Så det er litt annen måte å lage tingene på, hvor vi brenner glassflatt. Det blir skjært ut av glassplater. Det blir drysset med pulver. Noe er jo farget glass, som jeg også har delt opp i forskjellige fasonger. Det blir brent på en 770-800 grader. Oi, ja. Så det er god varme på det, så jeg har ikke om den her da. Det blir laget litt hjemme. Ok, så du har en, hva heter den ovnen? Er det keramikkovn, eller nei, er det en annen? Det er en spesiell glassovn som er beregnet til glassfusing. Akkurat. Og det har litt med avkjøling og sånt å gjøre, at det ikke skal bli grått på overflata. Ok, så da er det en ganske bra prosess det der for å få det som, så pent som det er nå? Det tar litt tid å lage det. Det skal være, ja, det tar mellom 16-20 timer i ovnen, bare på én brenning. Oi! For det er litt viktig med avspenningstid, både opp og ned, da, for at ikke det skal sprekke. Ja, for da må du avkjøle det, som du sier, avspenning, da må du avkjøle det. Og så putter du ting på av farver og forskjellig. Alt er puttet på før jeg legger det i ovnen. Før du legger det i ovnen, ja. Så det her sånn, blir arbeidet med kaldt, og så blir det brent, sånn at alt smelter sammen. Ja. Og så vil jeg etterpå måtte lime sammen litt tingene og sånt, for å få det til å henge sammen, da. Så det er litt juks på noe av det, da. Men det er jo det som er veldig spennende fasonger etter hvert. Jeg synes det var veldig fint, og det er en del til påske her også, ser jeg. Ja, det har blitt litt av det nå. Litt sånn påske. Jeg håper at det blir litt rannes. Ja, og hva heter det du, altså, du har solsikka? Solsikka glassdesign er glassdesign. Den andre hele tiden. Jeg har alltid likt å, jeg har vært veldig glad i gult og i solsikker og sånt, så det ble bare det jeg startet med den gangen, så har jeg måttet fortsette med det. Men er det lenge siden du begynte med det? Jeg kjøpte meg ovn i 14. I 14, ja. Og så var jeg på et par julemarkeder i starten, så da var det bare til jul. Ja. Så jeg har vært på Fredriksten festning noen ganger da. Åja, du har vært der og solgt der. Vi har vært innom der, tror jeg, og da var det noe, om det var engler og noe lys, ja, jeg husker ikke helt, men det var fint. Tusen takk. Ja. Jeg har vært på, oppe i arresten. Ja, du var der. Hver gang jeg har vært der borte. Ja, ja. Så det er jo en del som kjenner til at jeg har vært der nå, så han kommer tilbake igjen. Så det er veldig hyggelig. Ja. Så det er ikke bare sånn Benny Motzfeldt og sånn nå, men nå utvider det seg til mer andre ting. Nå må vi få lov til å bli litt flere.
konkurrere ja. Litt. Ja. Ja, så det litt hyggelig å kunne være med på det. Da. Og da har du salgsutstilling her. Det blir jo liksom litt andre tider nå i disse... Det er jo det nye nå, at vi har et eget lokale her, sånn, og vi har åpent på lørdag og søndag til vanlig, da. Litt spesielt nå i disse tider. I disse tider, men... Så hadde vi jo planlagt å åpne til påska, så vi får begrense litt, men vi prøver nok. Ja. Og så blir det jo åpent ellers når folk er her og arbeider. Det er det som er planen vårt utgangspunktet. Og så må vi se hvordan tingen utvikler seg nå. Da ønsker vi lykke til tusen med denne utstillingen. Kjempeflott. Det blir spennende. Ja. Velkommen og kom og se.